Vi har slått fast at vi har dette mentale operativsystemet, som noen synes er en litt sånn mekanistisk metafor. Kanskje det passer ikke helt, for vi er jo ikke en datamaskin. Men i denne metaforen så vil jo hjernen da være datamaskinen, og så vil operativsystemet være vårt mentale operativsystem, tilsvare Windows sannsynligvis, eller et eller annet. Og greia er at hvis vi har psykiske plager, så kan det ha uhorvelig mange årsaker. Men det vi kan gjøre selv er å se på hvordan vi tolker informasjonen. Hvordan vi forstår oss selv, holdningene våre og perspektivene våre. Og da hender det at jeg møter jo mennesker som jeg kaller pasienter, for pasienter betyr en som lider. Så det er liksom, så jeg har, bruker fortsatt det. Men de har ofte et operativsystem som fungerer ikke optimalt. Litt sånn som hvis jeg hadde hatt Windows 95 på den maskinen her, så hadde ikke det fungert. Data inn da blir dårlig data ut. Da sier Windows, jeg beklager, jeg har gjort en ulovlig operasjon, og jeg skammer meg sånn at jeg lukker meg ned. Og sånn er det litt også med noen menneskers operativsystem, at det tolker informasjon på en nedslående og ganske dramatisk og egentlig av og til forferdelig måte. Og da er det fordi de er fanget av dette operativsystemet, og da vil terapi ofte være i stedet for å bli med inn i disse tankene og følelsene, begynne å anspore til å se på måten man tenker på, måten man føler på, hva heter disse følelsene. Så i stedet for å være følelsen, se følelsen. Det er på en måte psykoterapiens vesen, det er å gjøre sitt eget indre liv til gjenstand for analyse, sånn at jeg ikke lenger er fanget av det, men en som ser det. Jeg er ikke en offer for mine egne tanker, men jeg er en observatør av mine egne tanker og følelser. Og det er en mental muskel, det er et sted i hjernen som klarer denne, på en måte, å ta denne skrittet tilbake, i stedet for å være seg selv, se seg selv. Og da er det vi må begynne å se på dette mentale operativsystemet. Er det sant? Hva forteller det deg? Hvordan er det skrudd sammen? Og det er jo, det er skrudd sammen av andre mennesker. Vi barn vet hvem de er i ansiktet til voksne. Så omsorgspersoner og miljøet rundt barnet er med på å installere barnets operativsystem. Så barn vet ikke hva følelsene heter, de vet ikke hvem de er, men de leser det i andres ansikter. Og da kan du se på han fyren på bildet der. Han står i fare for, i hvert fall utifra den illustrasjonen der, å få et litt uttrykt operativsystem, fordi at han får helt forskjellige tilbakemeldinger. Hvem er jeg, han ute etter? Hva føler jeg? Og så får han to vidt forskjellige inntrykk. Og det er på en måte ofte utgangspunktet for en del psykiske lidelser, at man ikke har hatt, det er i hvert fall en forståelse av det, altså at man har ikke hatt nok mennesker rundt seg gjennom oppveksten som klarer å speile ens eget indre på en sånn ganske grei måte. Når jeg ser, hvis jeg føler meg sint, og jeg ser i ansiktet den voksne at ja, nå er du litt sint, og så de sier ordet og gjør litt sånn med ansiktet, så forstår barn at den følelsen jeg har nå, den heter sinne. Den er ikke farlig, den kan være litt vond og litt skremmende, men den er ikke veldig farlig. Vi tåler den, og den kan få lov til å være her, og så blir den en integrert del av barnet. Og da får barnet en kjerne som på sett og vis er hel. Dette er jo ekstremt forenklet, ikke sant? For dette skjer jo hele tiden, alltid, så dette er jo komplekst å være menneske, og dette fortsetter hele tiden. Det verste man kanskje kan gjøre med et lite barn, er hvis barnet føler sinne og le av det. Når du ler av et barn som er sint, så vil det se en helt annen følelse der ute, som den som er her inne, og det blir veldig forvirret. Eller hvis barnet ler og er ivrig og får kjeft, og blir tråkket ned, så er det også en helt total mismatch mellom omgivelsenes respons og mitt eget indre repertoar av følelser. Så det barnet trenger er på sett og vis mennesker rundt det som selv har en slags, det jeg av og til kaller mindsight, eller evnen til å
forstå sitt eget følelsesliv, sånn at de klarer å håndtere det. Og når de håndterer dette og forstår sitt eget indre liv, så er det også broen inn til barnet. Det å ha på en måte evnen til å, ja, empati tar utgangspunkt i oss selv. Vår egen evne til å forstå oss selv er broen inn til å forstå et annet menneske. Og jo mer empati vi har, jo større sjans er det for at vi klarer å ivareta og skape en helhet hos de menneskene vi møter, og det er spesielt barn som er viktig. Psykologer er veldig opptatt av barn, er opptatt av de tidligste leveårene, og det er ikke uten grunn. Det er her i de tidligste leveårene at operativsystemet på en måte finner sin grunnmur på sett og vis. Og denne grunnmuren er veldig, veldig viktig. Vi kan alltid forandre oss senere i livet, men jo tidligere skader skjer med oss, jo vanskeligere er det å reparere det senere i livet. Så av og til kan man tenke at ja, men barn husker ikke det, eller husker ikke ditt og datt. Nei, det er det verste med et emosjonelt problem, hvis vi ikke husker det. Så et barn er totalt hjelpeløst hvis det utsettes for avvisning, eller blir forlatt, eller blir tråkket på, eller kjeftet på, eller utsettes for en eller annen form for traume på et tidspunkt før det får språk, så vil det traume vil veie følelsesmessig tyngre senere i livet enn hvis du utsettes for det samme traume når du har et språk, når du har en forståelse, du kan filtrere opplevelsen din gjennom en form for refleksjon, da kan du løfte den litt. Når man ikke har den evnen, så går det bare rett i brystet, og det legger seg som en slags underliggende frykt. Da er det sånn at hjernen, som på en måte, hvis vi bruker en muskel som en metafor på hjernen, så er det ganske riktig i denne sammenheng. Fordi at hvis man fra et tidlig tidspunkt opplever mye drit, så vil det aktivere panikk- og fryktsystemer inne i barnet, og barnet vil være opptatt av å skape trygghet, og den muskelen vi trenger for å skape mening og interesse, og den tryggheten vi trenger da, for å finne ut av hvem er jeg, hvordan fungerer verden, og hva liker jeg ikke, denne vitale delen av oss, den bare lukkes ned hvis det er utrygt. Det er trygghet og alarmberedskap, skaffe meg trygghet, som er pri 1. Og da vil barnets indre liv være aktivert i frykt- og panikksenteret, og hvis vi tenker da på hjernen som en muskel, så vil dette senteret trenes og aktiveres og stimuleres og bli stadig sterkere. Og her har vi sensitive faser. Trygghet og panikk første 18 måneder, der er det på en måte den sensitive, der utvikler dette seg veldig. Så mye blir forlatt eller blir latt alene og så videre i den første to årene cirka da, vil være å stimulere denne panikkmuskelen ganske mye, og da legger du et slags grunnlag, en slags plattform. Du har en sterk mental muskel som koder for panikk og frykt, og dette er noe man i verste fall da drar med seg videre i livet. Man husker det nødvendigvis ikke, men man vil kanskje oppleve at man senere reagerer med panikkangst eller plutselig frykt i situasjoner som egentlig ikke er farlige, for det ligger noe i grunnmuren vår.